I dag så har alle de partiene som var med på klimaforliket I 2008 blitt enige om klimapolitikken på nytt igjen for de neste årene. Og det jeg veldig glad for. Det viktig for den oppvoksende generasjonen. Så jeg vil takke opposisjonspartiene fordi at de har vært imøtekommende og vært veldig konstruktive I de samtalene vi har hatt.